På fritiden så liker jeg å gå lange turer i skogen for å holde meg i form. Jeg spiller i band, rockeband, både vokalist og gitarrist. Jeg er veldig glad i å trene, så jeg tilbringer mye tid på treningsstudio. Og så går det også veldig mye tid til å pusse opp en leilighet som jeg har kjøpt. Jeg fotograferer mye, tar masse kule bilder. Bruker også litt tid med venner. Jeg jobber i en klesbutikk. Jeg jobber i kiosk. Jeg møter utrolig mye kule mennesker der. I tillegg jobber jeg i en bokhandler, hvor jeg trives godt. Og så studerer jeg. Og så studerer jeg ved siden av. Og så tar jeg på noen fag. Nettstudier passer for deg som ønsker å ha fleksibilitet i dine studier. Du kan starte opp når du selv ønsker, og du jobber med fagene i ditt eget tempo. Akademiet. Nettstudier når og hvor du vil.